Kjære finansminister, kjære studenter, det er en stor glede og ære for rektor å ønske finansminister Trygve Slagsvold Vedum hjertelig velkommen til Universitetet i Bergen. Norges andre universitet, internasjonalt, forskningssterkt og også selvsagt med et sterkt samfunnsøkonomisk fagmiljø. Finansdepartementet det regnes som selve kommandoposten i styringen av økonomi og land. Og man trenger jo ikke å argumentere for at dette er viktig, men det kan selvsagt også være en utfordring for en politiker siden departementets rolle ofte blir sett på som å holde igjen og sørge for økonomisk balanse. Det sies at på juleavslutningen i departementet så deles Big Spender-prisen ut til den som ikke har klart å hindre at en budsjettpost har vokst vesentlig. Vedum kom til Finansdepartementet i en tid med såkalte økonomiske, da det såkalte økonomiske handlingsrommet var ventet å vokse beskjedent. Det er dessverre en kjensgjerning at statens inntekter ikke vil vokse mye relativt til den utgiftsveksten som kommer, blant annet fra pensjoner og andre eldre utgifter. Dette er ingen resept på popularitet, kanskje, men desto viktigere for trygg styring av landet. Og vi kjenner jo historien. Det skulle bli vanskeligere med Ukraina-krise og strømpriser som gikk i været. Finansdepartementet tok nye skattegrep for å balansere økonomien, og vi fikk en midlertidig høyinntektsskatt på strømselskapene for å dekke inn noe av utgiftene til strømstøtten. Vi fikk lakseskatten, noe mange økonomer hadde anbefalt i mange år. I 2022 så kåret den engelske ordboken permakrise, den engelske ordboken Collins permakrise til årets nyord. Årets definisjon det er en lengre periode med ustabilitet og usikkerhet. De økonomiske krisene de står visst i kø, for etter covid og Ukraina så har inflasjonen skutt i været, og også i store deler av verden. Og rentene de blir satt opp for å dempe dette, men samtidig så er økte renter vanskelige for mange og kan føre til økt ledighet. Finansdepartementet de skal hjelpe på situasjonen med et stramt budsjett som ikke fyrer opp økonomien ytterligere. Så man kan av og til følge med finansministeren, det vil jeg si. Det er en gjev, men det er en tøff rolle å stå i. For mange er han den stødige hånden som skal holde prisveksten i sjakk, mens vi skaper velstandsvekst og trygghet. For andre så er han en slags statens onkel Skrue. Uansett hva, så er han en unik kilde til kunnskap om økonomien sett fra regjeringens side. Som rektor så vil jeg helt enkelt minne om at uansett kriser så er kunnskap, solid utdannelse og forskning den tryggeste framtidsinvesteringen for Norge. Men nå er det på tide å gi ordet til finansministeren. Etter at han har holdt sitt foredrag så vil dere som er studenter få mulighet til å stille spørsmål. Så det er bare å notere underveis og gjøre dere klare. Vi på UiB vi synes det er veldig fint at finansministeren er her hos oss, og vi gleder oss stort til å høre mer om den økonomiske situasjonen og hva som foregår i det viktigste departementet av alle. Så vær så god og velkommen skal du være. Tusen hjertelig takk. Og så var det så hyggelig å gå oppover den trappa her og hilse på veldig mange studenter fra Sampol og samfunnsøkonomer, noen jurister. Og så var det industriøkonomi, var det siste? Jeg tror det var det. Veldig bra. Og så traff jeg faktisk også en som heter Erik Magnus på andre rad, som var min firemenning, så det var også veldig hyggelig. Så jeg hadde ikke tenkt at det her skulle vært slektstreff, men nå
Nå fikk jeg også det i tillegg. Så det er jo noe av det fine med oss å reise rundt. Og så er det jo det som er så fint med sånne rom, er at du kan tenke at nå er det dere som er studenter, eller jeg som er statsråd, og så om 50 år, om 100 år, så er det andre som sitter der. Men det som slår deg, når jeg håper dere også, når dere sitter og studerer, er at veldig mange av de dilemmaene vi står overfor nå, det sto man egentlig overfor for 100 år siden. Bare det var andre konflikter, det var andre personer. De menneskelige dramaene er det samme. Og så bygger vi på kunnskap da, hele tiden. Hvordan kan vi gjøre ting litt bedre, litt tryggere? Og derfor så trenger vi sånne folk som dere. Som jeg håper at dere også, i tillegg til bare pugge, at dere undrer. For det er veldig viktig å undre seg. Og flest av dere som er studenter der, har født, altså det er så, det som er litt skremmende med å bli sånn, i midten av 40-årene som jeg er nå, det er at jeg begynner å liksom referere til ting som skjedde før dere var født. Og det føles litt rart, for jeg føler meg ikke så mer enn dere, men så skjønner han det likevel. Det jeg skal gjøre nå, at vi i fjor, så hadde jeg et sånt foredrag som vi kalte augustforedraget før statsbudsjettet i fjor, som jeg dro gjennom hva er hoveddilemmaene vi stod overfor. Så det er andre gang vi gjør, for at vi lager jo statsbudsjett i Norge hvert år, og vi begynner med statsbudsjettet, det statsbudsjettet som vi skal lande i regjeringen på torsdag og fredag. Det begynte vi å jobbe med i regjeringen i november i fjor. Det første store møte i regjeringen med det statsbudsjettet vi skal lande nå denne uka, var i november i fjor. Så jobber vi egentlig kontinuerlig hele året, og så lander vi denne uka her. Og så har vi en sånn, noen av dere har kanskje hørt om Mars-konferansen, i hvert fall de som er godt voksne, for der er det ofte en litt sånn drama rundt. Det sies at nye statsråder, det sitter en gammel statsråd bort på hjørnet der, som er samfunnskommentator nå. Det er en sånn myte at statsråder går gråtende ut fra Mars-konferansen, for de får ikke sine satsinger. Det er mer en myte enn virkelighet, men noen tårer er det faktisk. For det, folk er så lidenskapelig opptatt, så vi har en vurdering i mars, der vi vurderer ja, hvordan tror vi økonomien blir, hvilke vurderinger, hvilke analyser, hvilke faglige grunnlag har vi for økonomien inn i det neste året. Og så lager vi en ramme både på skatteopplegg, hva vi tenker er riktig på skatt, hva som er riktig på oljepengebruk, og så fordeler vi da utgifter og inntekter da, i mars. Og så er det beste anslaget vi tror, og så tar vi opp igjen nå i august og lander det. Og det som skjedde i fjor, det var noe helt nytt. Jeg har fått lov til å være regjering en gang tidligere, når Jens Stoltenberg var statsminister. Og da skjedde det ofte veldig få endringer fra mars til august. Det var noen småjusteringer. Noen småjusteringer i den sammenhengen her kan være, det er milliardbeløp, men allikevel i sammenhengen med statsbudsjett så er det småjusteringer. Men det som skjedde i fjor var at plutselig var det ikke titalls milliarder, vi snakket om nesten tresifra milliardbeløp, så vi begynte å flytte på gjennom et halvår. Så fjoråret er nok det året som man har flyttet på mest penger noen gang. Og det er ikke fordi at vi plutselig fikk en sånn politisk ny idé, det var bare at verden var mer urolig. Så vi gjorde at budsjettarbeidet også må jo tilpasses den verden vi er i. Og når jeg begynte med referansen til at jeg kan referere til ting som skjedde før dere var født, så er at vi har hatt en periode fra 1989 til 1990 til nesten i dag, der verden har preget av liksom optimisme og fred og ting går bedre, for da var murens fall. Sovjetunionen ble bygd ned, handel, reising, og vi som samfunn brukte mindre penger på forsvar, beredskap, mattrygghet. Altså, verden opplevdes mer trygt, så vi kunne bruke mer ressurser på andre ting. For til sjuende og sist er jo det vi gjør i regjering og i Finansdepartementet, er jo hvordan skal vi fordele samfunnets ressurser. Man tenker ofte på at det er fordeling av samfunnets penger, men det er egentlig feil. Altså, for deg privat så er det penger, for du ser på konto, nå har jeg råd til å kjøpe en ny et eller annet. Nå kan vi kanskje gå på kino i kveld, eller vi kan dra på teater, eller dra på ferie. Men som et samfunn, så er det hvordan bruker vi samfunnets samlede ressurser? Hva skal vi bruke ressursene på? Skal vi bruke mer på sykehus? Skal vi bruke mer på forsvar? Skal vi bruke mer på matsikkerhet? Eller skal vi satse mer på kultur? Og til sjuende og sist så gjør vi den vurderingen. Og det som var da konsekvensen etter 1989 og den positive perioden, er at vi trengte å bruke mindre på trygghet. For verden var mer trygg. Og så har verden vært litt mer brutal med den forferdelige krigen som vi har sett utenfor døra vår. Og da har, når vi da skal planlegge budsjett nå, så må vi planlegge for det. At vi må bruke mer på forsikring. En god del av dere har jo forsikring, og så håper den at forsikringen er bortkastet.
Sånn er det også for oss når vi bruker mer på forsvar, på andre typer tiltak. Vi håper på mange måter at den forsikringspremien ikke er nødvendig, men vi må gjøre det. Akkurat som hvis du har brandforsikring på huset ditt, så håper du at det er sløsing, at det aldri skal skje, men du tør ikke å la være. Så verden har blitt mer urolig. Og så bor vi der oppe da. Langt der oppe bor vi. Og det som er fort gjort å glemme, når vi, for oss som bor da, den sørlige delen av landet, er at vi også er naboland til Russland. Så en ting er hvordan det har slått inn på økonomien og sikkerhet og trygghet, men det har også slått inn på mange enkeltmennesker i Norge, at vårt naboland er i krig med et annet naboland. Så det er, når jeg satt i regjering sist, så var det, da var en helt annen samtale på hva vi skulle bruke forsikringspremie enn det er nå. Det er det overordnede bildet. At det har gått fra en lang fase der vi bygger ting ned, til en fase der vi bygger mer på sikkerhet, trygghet og beredskap. Og det trenger ikke å skape noen frykt eller usikkerhet hos hver enkelte, men det er nettopp at det skal være trygt. Det er jo hovedjobben til enhver regjering, uansett den der. Det er at vi prøver å sikre vårt eget land og trygghet for deg og meg, så og mye som overhovedet mulig. Så det er bakteppet. Jeg kunne snakket masse om det kartet. For eksempel, noen av dere har helt sikkert begynt å lese og sammenligne politikk om BRICS-land, nye allianser, det er Brasil, Russland, India, Kina. Der er nye sånne økonomiske konstellasjoner som selvfølgelig kommer til å påvirke vår økonomi fremover. Jeg skal gå litt inn i statsbudsjettet. Og da skal vi ta den, skal vi se om teknologien funker da. Trykker jeg på grønn knapp. For meg betyr grønt fremskritt, skal vi se da. Ja, det var det. Så det er bra. Fordi, nå går jeg litt mer inn i økonomien. Mange av dere brukte videregående året å sitte og se på en skjerm. Det er en ganske røff videregående skole, som flere av dere opplevde. Og en del av de som var arbeidslivet syntes det var ganske deilig med hjemmekontor i starten, men syntes det var ganske tungt etter hvert. Det skjedde en enorm endring, altså en enorm digitalisering av samfunnet, masse endring på den tiden. Men når pandemien kom, så stoppet alle opp, for alle ble veldig redde. Hva skjer nå? Og man var redd for at økonomien skulle kollapse. Og derfor så var den regjeringen som Torbjørn, som sitter der, var en del av. Stortinget, som jeg var en del av. Og regjeringer og stortinger rundt omkring i hele verden reagerte likt. Nå må vi stimulere økonomien. Så man lagde store pakker for å få aktiviteten i gang. Og det var milliarder som ble satt av liksom, rundt omkring i hele Europa, enorme milliardbeløp, for å sette i gang hjula. Og så tenkte sentralbankene likt. Så for de som hadde lån da, fikk null rente. For de bare skrudde rentene ned. Og det gjorde at summen av de tiltakene av ulike regjeringer og storting, eller parlament, gjorde, og det sentralbankene gjorde, gjorde at det ble en enorm sterk etterspørsel. Er det noe problem? Ja, det kan man diskutere. Er det et problem? Men det som var et problem, er at man klarte ikke å levere alt det man etterspurte. For i tillegg til når vi etterspurte så mye varer, så klarte ikke Kina, som er en av de virkelig store vareprodusentene, å øke sin produksjon. Blant annet fordi at mange som hadde korona ikke gikk på jobb og var hjemme i stedet for. Så det var liksom, egentlig høsten 2021, når vi da kom inn i denne krevende perioden, så var det allerede en sånn grunnleggende ettervirkning av korona. Heldigvis har ikke hverken du eller jeg så veldig mye frykt for korona i dag. Nå tenker vi mer det som et minne. Men denne her økonomiske ettervirkningen, den er der ennå. Den kraften fra koronaen er der virkelig inn i økonomien. Så kom krigen i Ukraina med all sin brutalitet. Og nå skal jeg ta liksom den økonomiske biten, ikke den menneskelige. Den menneskelige biten er mye, mye viktigere. Men da skal jeg ta den økonomiske biten av det. For det vi da opplevde, som jeg snakket på i starten, så sa jeg at penger er jo et middel for å fordele ressurser. Altså vi fordeler ulike ressurser. Men det vi opplevde i starten av krigen, var jo at Russland brukte realressurser som et middel i krig. Brukte energi som et middel i krig. For at Russland var Europas store energileverandør, og hadde et sterkt ønske om å destabilisere oss. Derfor denne gradvis tapping av gass, usikkerhet på leveranser, og dere husker alle, hele, og den diskusjonen vi står i for så vidt fortsatt, energiprisene.
Så et av de verktøyene Putin brukte i starten for å destabilisere og skape uro i Europa, var energi som middel i et krig. Og som litt mer fremmed for oss, for at vi har mer matsikkerhet, han brukte også mat. Dere har sikkert sett bilder fra Ukraina de siste månedene, der man har systematisk har bomba en del av de forsyningslagerne og forsyningspunktene for mat og matkorn. Så det som var noe av midlet til Russland, det var å bruke energi, bruke realressurser for å skape ustabilitet her i Tyskland, i Frankrike, i Spania, overalt. For når det blir uro rundt sånne grunnleggende ting, så blir det også politisk uro. Og det har kommet inn over oss med full kraft. Og summen av de to tingene da, summen av det som skjedde da under koronaen, at vi etterspurte mer enn det som ble produsert, og at Russland har brukt råvarer som et maktmiddel i krig, spesielt da når vi tenker i norsk sammenheng, så er jo det gass og den type energi. Vi har jo gjort det vi kunne fra norsk sammenheng, og så øke vår gassproduksjon for å motvirke Russlands mulighet til å påvirke oss. Men summen av det har likevel ført til det jeg skal inn i nå. Og det er da prisvekst. Og når vi skal planlegge budsjett, så er jo det en av virkelig nøkkeltallene som vi ser på. Ja, hvordan slår prisveksten ut? Prisvekst kan være, ja, er det så viktig? Ja. Men poenget er jo at hva er det prisveksten gjør? Jo, det gjør at det er litt vanskelig å være student. Så når vi skulle planlegge da stipendordningene for i år, så ble det endret flere ganger. Hvis jeg ikke husker helt feil, så økte stipendet med 7,2%. Vanligvis ville det vært kjempehøyt, men på grunn av prisveksten var så høy, så var det helt nødvendig. Det er vanskelig for den småbarnsfamilien som har sine kostnader. Det er vanskelig for de som har høye lån. Det er vanskelig for bedriften som skal planlegge. Typisk hvis du skal bygge et nytt bygg. Vanligvis, hvis det er stabil prisvekst, så vet du at bygget blir kanskje 2% dyrere. Men på det verste her, så er det... Og så tar du det aller øverste her, da, som er euroområdet og Storbritannia, så er det nesten over 10%. Så hvis du da begynner å bygge i dag, så blir det kanskje 10% dyrere neste år enn du hadde tenkt. Så det slår inn på så veldig mange måter. Først og fremst så slår det inn for at det gjør det krevende for folk, og så gjør det selvfølgelig krevende for de som har minst fra før. Men det gjør det også vanskelig for bedrifter å planlegge, og så gjør det også vanskelig for offentlig sektor å planlegge. For eksempel rektoren her på universitetet, når de skal planlegge drifta, så har det vært mye vanskelig de siste årene, fordi at det, ja, hvor dyrt blir det egentlig? Kan vi vite at prisen har økt med 2%, eller økt med 5%, eller økt med 6%? Hva vil da lønnskostnadene? Så det skaper veldig mye usikkerhet. Og det er derfor det har vært så viktig for oss hele tiden å tenke at ja, vi må få prisveksten ned. Og da skal jeg gå tilbake en litt i tid. For jeg, som jeg vokste opp da på 80-tallet, litt eldre enn dere, da var den siste perioden vi hadde høy prisvekst i Norge. Det som var tvillingbroren til høy prisvekst da, det var høy arbeidsledighet. At veldig mange ble ledige. Og erfaringen i tidligere perioder med høy prisvekst er at de får høy ledighet. Og det har vært liksom frykten som har søttet liksom bak på ryggen min, er at det skulle gjenta seg. For jeg husker det så inderlig godt fra mitt eget nabolag, at det var flere av fedrene i klassen som mistet jobben. Høres litt patriarkalsk ut når jeg snakker om fedrene. Men det var mer fokus på det. Flere av fedrene som mistet jobben og fikk ikke jobb. Og så var det også flere som mistet huset sitt. For hvis du da har en periode med høy prisvekst, høy rente, og du ikke har jobb, så klarer du ikke å betjene den gjelden du har. Så perioden på slutten av 80-tallet, starten av 90-tallet, satt en støkk i veldig mange, og vi skal komme tilbake til etterpå, for vi endret også noen av de måtene vi styrer den økonomiske politikken da. Og det som har vært jobben min og regjeringen sin, og også Norges Bank, som har fått sitt mandat fra oss, og egentlig parten av arbeidslivet også, det er hvordan komme oss gjennom denne perioden her, og at folk er i arbeid. Det er egentlig hovedjobben. Hvordan komme oss gjennom denne perioden her, og folk er i jobb. Og samtidig at de bruker da ressurser nok til at de som rammes hardest ikke får det for krevende. For det høye prisvekst er gift for økonomien. Og her er bildet fra forrige runde, når vi hadde det. Bare noen tilfeldig valgte oppslag. Og jeg kunne funnet også oppslag fra nå, der enkeltpersoner rammes. Da ble den enda bredere, og veldig mange flere fikk noen grunnleggende økonomiske problemer i sin hverdag. Så det er derfor når vi legger budsjett, når vi skal nå komme inn mot torsdag og fredag, så vil det ligge med oss hele veien.
erfaringen fra historien, som når dere leser politisk sammenlignende politikk eller samfunnsøkonomi, så erfaringen fra historien at hvis man gjør det der feil, så blir det så mye problemer. Og det mange historiske eksempler på det. Det garantert, hvis dere begynner å se læreboka deres, så vil dere se mange eksempler på hvilken problemer høy prisvekst der, eller ustabil prisvekst der. Det beste er når vi ikke tenker på det helt tatt. At det bare er rundt en par 3% i året. Kanskje 1% ett år, neste år 3%. Året etter der 2%. Men at det bare er der, uten at vi faktisk bekymrer oss for det i det helt tatt. Så derfor denne foilen, prisveksten må det. Og det er da en arbeidsoppgave som egentlig ingen regjering har hatt i Norge. Ingen sentralbank har hatt i Norge. Ingen av tidligere LO-ledere og Nordsjefer har hatt så tydelig som det vi har nå. Da må du tilbake igjen til rundt 1990. At det var liksom forrige runde der vi hadde en sånn veldig klar arbeidsoppgave. Og da skal jeg... Dette er jo egentlig sagt ganske tydelig allerede. Og det er to hovedmål for den økonomiske politikken. Og det er å få prisveksten ned og holde ledigheten lav. Og da skal jeg tilbake til 1989-1990. For hva man erfarte da rundt omkring i hele Europa... Det var jo at man måtte skille litt tydeligere hvem hadde hvilke oppgaver. Da skilte man tydeligere at det var sentralbanksjefen som har hovedjobben med å få prisveksten ned. Tidligere så var det sånn at det var jeg, eller ikke jeg da, men den tidligere finansministeren, som til sjuende og sist sa renta blir sånn og sånn. Men erfaringen da var at det var en ikke så veldig god løsning, så man skilte det ut at sentralbanken har det. Sånn er det i dag, derfor har vi en egen sentralbanklov som er veldig tydelig på det. Og så, som Stortinget har vedtatt, og jeg gir deg et mandat gjennom det, at det er sentralbankens jobb å klare å få prisveksten ned. Og så har de da i tillegg to mandat til at de skal få prisveksten ned, men de skal også holde ledigheten lav og høye produksjonen oppe. Det er liksom en tilleggsoppgaven de har. Og når vi skal da lage budsjett, så må vi da sammen med partene og Norges Bank tenke hvordan klarer vi å få til det og holde ledigheten lav. For vi tror det er... noe av det mest krevende, hvis vi ikke får, får det der til. Så bare gå tilbake, nå gjør alt det finansdepartementet er imot, nå går jeg tilbake til foredraget. Men fordelen min er når jeg står her, så styrer jeg det selv. Fordi du ser på den der grafen her sånn, så ser du jo, dette her er jo da Storbritannia, dette er Tyskland, eller euroområdet, det er mer enn Tyskland, men en av de største økonomiene. Der er det en konservativ regjering. Der er det en sosialdemokratisk regjering. Det jeg sier det her, er at det her har rammet alle. Knallhardt. Egentlig helt uavhengig av politisk ideologi, filosofi, hva du tror på. For det er bare realressursene i samfunnet som slår sånn inn. Det produseres for lite kontra etterspørselen. Når man bruker energi på den måten som middelkrig, som Putin gjorde, så uansett virkemiddel, så bare slår det inn. Norge har fått en litt lavere kurve, og det skyldes strømstøtta. Det slår jo helt inn oss også, men vi har litt sterkere muskler, takket være politikere før oss som har klart å tjene opp en oljeformue, som gjør at vi har mer penger og mer ressurser å bruke. Så vi satte opp strømstøtta. Så det er egentlig hovedforklaringen at Norge er litt lavere her, enn for eksempel da Storbritannia og øvre området, det er strømstøtta som vi har som virkemiddel. Men kurvene er egentlig veldig like, bare at det har litt mindre utslag hos oss, for at vi har mer kraft da, til å hjelpe den norske befolkningen enn andre europeiske land har. Ja, da skal jeg gå tilbake der jeg var. Kan vi se. Myk landing! Hvor mange har kommet hit til læreboka? For det står det med læreboka i samfunnsøkonomi. Og hva er det? Det var et rart begrep egentlig, hva er myklanding? Men her er det jo to grafer bak meg. Den ene er ledighet, og det andre er prisveksten. Altså nå har jeg snakket veldig mye om prisvekst, og holder folk i arbeid. Vi, som jeg sa i sted, så mener vi at høy prisvekst er på en måte en slags gift i samfunnet, for det skaper så mye problemer for så mange, på alle mulige måter. Fra det fineste kontoret i Bergen og slekten her, til den småbarnsfamilien som har utfordringen for hverdagen til å gå ihop, skaper det problemer. Derfor så skal vi få den ned. Og her er jo da, når vi da ser, dette er jo da tilbake over tid, her ser vi de høyeste kurvene som var i fjor høst,
Og når vi nå, både når SSB, som en fin arbeidsplass for dere som ønsker det, Norges Bank og Finansdepartementet gjør sine beregninger nå, så mener vi at vi inne med mer stabilt farvann. At farvann i fjor var mye røffere, men at det mer inne i stabilt farvann, at vi stabiliserer prisveksten på det nivå vi nå en liten periode, og at vi skal ned i løpet av 2024. Det analysene til alle de tre store, tunge fagmiljøene i Norge. Det grunnleggende bra at vi får til det. Men det som har vært grunnleggende viktig, det at man kan få til det uten at ledigheten går opp for mye. Det har vært oppgaven. For vi kunne bare stramme inn voldsomt, så Norges Bank kunne satt opp renta enda mer, vi kunne stramme inn på alle mulige måter, for å prøve å få prisveksten ned. Men hvis vi da hadde skapt et kjempeproblem her, så hadde vi likevel gjort en dårlig jobb for folk. Og analysen og vurderingene nå, er at vi et helt annet og tryggere sted enn vi var i fjor. Det fortsatt mye mer usikkerhet. Det usikkerhet, det ting som kan skje. Vi har en naboland som ustabilt. Men grunnvurderingene at for eksempel når vi ser gass som politisk virkemiddel, så har vi klart å skape mange andre forsyningslinjer i Europa. Norge har bidratt. Vi som norsk regjering sa til norske aktører, reduser oljeproduksjonen, øk gassproduksjonen. Vi sa, sørg for å få det LNG-anlegget opp i Hammerfest så fort som mulig. Det laget mottakssentraler i Europa. Man blitt mer uavhengig av russisk gass i år enn man var for halvannet år siden. Så vi mer rustet. Og vi har tilpasset økonomien, og båten ligger mer riktig i forhold til bølgene. Så vi tåler bølgene, de slår litt på siden, men det får ikke båten til å vagge litt som det var i fjor. Så når man ser nå analysevurderingene, så mener vi at vi noen måneder til så vil vi ha en fortsatt en ganske høy prisvekst, men at vi liksom mer på toppen og på vei ned. Veldig, veldig bra. Og det det vi legger til grunn når vi skal legge budsjettet. Og samtidig så har det har aldri vært flere nordmenn i jobb enn i dag. Så det jo flere nordmenn nå, da. Det er viktig å huske det. Men det har aldri vært flere nordmenn i jobb enn i dag. Og vi har en ledighet som på rekordlave nivåer. Så har jeg sett at det har vært litt diskusjon rundt det, men det på rekordlave nivåer. Det veldig lav ledighet, og vi har aldri hatt flere i jobb. Og vår vurdering nå at vi skal klare å sørge for at selv når prisveksten begynner å gå ned neste år, at fortsatt ledigheten holder seg på det nivået her. Her jo snittet, som dere ser da fra 2000, rett i underkant av 3%. Nå har vi gått under 2%. Og at vi vil holde oss rundt 2%. Som da en mye, mye bedre utgangspunkt enn hvis vi hadde fått en høy ledighet, sånn som vi hadde for eksempel her, som var under koronaen. Så vurderingen at vi kan klare denne perioden gangen her, i motsetning til forrige gang, å få til en myk landing i stedet for en krasjlanding, der mange får det enda røffere enn de har det nå. For mister jobben, så blir ting veldig, veldig røft. Og det der, som rektor sa, trygg økonomisk styring. Det handler om, hva det? Jobben for oss som sitter her er jo at du og jeg skal gå på trygge liv. Hver dag når jeg går på jobb, så jo det som hovedjobben. Hvordan sikrer din og min trygghet? Jeg snakket om forsvar og beredskap til grunnleggende tingene, men også hvordan ha trygghet rundt private økonomi, at det mulig å planlegge, at det forutsigbart. Og også klare det en periode der verden mer utrygg. Og da det jo disse tre aktørene som har jobben. Storting og regjering har gitt et mandat til Norges Bank på prisvekst, styring og renta. I dag tidlig ble jeg spurt av TV 2, det noen hos TV 2? Du har satt renta opp. Nei, det har jeg ikke gjort. Det det Norges Bank som har gjort. For vi mente at det var en mye lurere metode, at de har det ansvaret. At det ikke en dag-til-dag politisk beslutning. Parten av arbeidslivet har jo da, det som det fantastiske i Norge, at vi har et veldig velorganisert arbeidsliv. Og egentlig ideen har vært litt sånn todelt. Det at hvis bedriftene tjener mer penger, så skal også de som jobber i bedriften få ta del i den veksten. At det liksom Norge, at det skal ikke være sånn at du har en eierklasse som langt, langt unna de som jobber i bedriften. Så når det går bra, så skal partene sørge for at også det kommer igjen i lønnsoppgjøret. At det blir bedre lønnsoppgjør, sånn at arbeidsfolk som da jobber der, skal sitte igjen også med en høyere inntekt. Det har vi klart i Norge mye bedre enn nesten noe annet land. Men så har de også speilbildet av det. Det at partene i arbeidslivet, når det krevende tider, så sier også, la oss si at det her Peggy sin hånd, da, som LO-leder i dag, som den største, og at det Ole Erik sin hånd, som NHO-leder, Ole Erik Almli og Peggy Følsvik.
Speilbildet er at det, jo, når det er krevende tider, så sier også LO at nå skal vi også holde litt igjen, for vi skal klare å komme oss gjennom. Og det har vi, klarer vi i Norge, altså i tillitsfullt forhold. Hvis du drar til Frankrike for eksempel, så er det nesten demonstrasjoner hele tiden. Alt er en eller annen demonstrasjon. Mens i Norge så klarer de her å snakke sammen og få til løsninger. Og når sentralbanksjefen i forrige måned økte renta, så sa takket være at vi har gode parter i Norge, så trenger vi mindre av økte renter i Norge enn vi hadde trengt utenom. Utrolig viktig. Og så er det vi da som sitter her, som skal balansere og ha ansvar for helheten. Det er jobben min og Stortinget sin. Men da først og fremst regjeringen som legger hovedrammene. Ja. Og hva er mål for 2024? Mål nummer én. Har jeg sagt det før i dag? Ja, det har jeg. Det skal være vanskelig å ikke få med seg. Det er jo å få ned prisvekst. Og det er jo, som jeg sa, det er jo Norge, i den økonomiske politikken, så er det da Norges Bank som har den hovedjobben. Mål nummer to, det er å holde folk i arbeid. Vi og denne regjeringen mener at det, høy arbeidsledighet, det er rett og slett gift. Og at når dere kommer ut i arbeidsmarkedet, den dagen dere er ferdig, så skal det være et arbeidsmarked for unge å komme inn i. Drar dere til Sør-Europa og ser på en del av ledighetstallet for unge folk der, så er det helt skremmende. Det er generasjoner som ikke får brukt sine ressurser. Så er det sikre fortsatt gode velferdstjenester. For noen ganger så blir det hele tiden sånn sagt at nå skal vi ikke gjøre noen ny velferdsgrep. Jeg mener at vi hele tiden må tenke at vi må klare å gjøre ting litt bedre. Punkt nummer én er selvfølgelig skole, omsorg, sykehus, det er grunnleggende ting. Men også at vi skal lage, hvordan kan vi gjøre universitetssektoren bedre, forskningen bedre, hvordan kan vi klare å hele tiden gjøre framskritt. Så selv i krevende tider så kommer det til å komme nye satsinger her. Som vi finner rom for, som vi mener er nødvendig og riktig. Og fordi at vi holdt igjen så mye i fjor, så har vi mer rom også i år for å sette i gang nye byggeprosjekt. For eksempel så settes NTNU i Trondheim i gang, som da i utgangspunktet skulle koste 12 milliarder, men vi sa at det var for dyrt og gått runder, og nå settes det i gang for 6. Det gjør at det blir litt rimeligere, men man får en veldig godt universitetsbygg. Så i år setter vi i gang flere prosjekt, også for å holde den delen av norsk virksomhet som anleggsbransje og andre i aktivitet. Så er det den her styrke norsk beredskap. For det er jo den store, tunge faktoren som har kommet inn i våre budsjetter nå, som ikke har vært der tidligere. Så det vil bli en hovedprioritering for i hvert fall denne regjeringen her, å styrke forsvarsbudsjett, andre deler, sivilforsvar, politi, de her grunnleggende tjenestene på beredskap, må vi styrke i året som kommer. Og da sier jeg liksom dessverre, men det ligger liksom i bunn. Det er forsikringspremien vår. Og så står det Ukraina under her. Jeg skal illustrere det, for at i løpet av i fjor og i år, så er det beregnet at det kommer 72.000, rundt 70.000 ukrainere til Norge. Og hvis jeg skal gjøre en illustrasjon av det, nå skal jeg ta en som er nært meg selv, så er det som du regner hele Lillehammer by, og hvis du kjører oppover hele Gudbrandsdalen opp til Dovre, så er det rundt 70.000. Så hvis du tømmer alle hus, alle leiligheter, alt som er av blokker, alt som er, så er det faktisk litt for lite. Og det viser hvilke samfunnsressurser som skal brukes i løpet av 2 år. Og når vi da regner summen av de samfunnsressursene vi bruker på Ukraina, krigen i Ukraina, så er det i overkant av 40 milliarder. Så vi legger inn i budsjettet for neste år, som må brukes for å klare å takle direkte og indirekte konsekvenser, eller egentlig direkte konsekvenser av krigen som er på budsjettet. Og 40 milliarder er en stort, stort beløp. Men det må vi jo bare gjøre. Og det handler også om å styrke vår beredskap. For hvis den type oppførsel som Putin har for gjennomslag, så tror det også i neste omgang som et annet naboland. Og så er det som er bra i år kontra i fjor. Det var et tidlig foredrag som sa jeg at fra mars i fjor til august i fjor, så var det enorme endringer. Men det som er litt spennende, og egentlig spennende for deg som samfunnsøkonomer eller studenter på sammenlignende politikk, er at hvor fort et samfunn klarer å omstille seg. For nå har vi tatt inn over oss det her. Så det ligger egentlig inne i veldig mye budsjett allerede. Så i år så er det mye mer sånn, vi har kommet inn i en urolig verden,
Men det mye mindre sånn justeringer fra mars til august. Så vi trenger ikke å gjøre sånne, den type grep som vi gjorde i fjor. Fordi at vi tok den type grep i fjor, og nå er, liksom, nå er vi liksom på en mye mer sånn stø kurs når det gjelder det. Så budsjettet i år vil på en måte bli mye mer sånn, det blir mindre overskrifter enn det var i fjor. Nettopp fordi at man tok en del av de grepene, og det er bra. For det skaper mer stabilitet, mer forutsigbarhet, og det er jo hele målet med budsjettarbeidet. Så jeg må bare ta det bildet til slutt. Jeg vet ikke helt hvor det er. Jeg håper det er i Norge, det er veldig fint i hvert fall. Det som er noen av de tingene som noen ganger som blir mest lei meg over når jeg leser, er når man spør en del unge folk, så kommer det frem i noen undersøkelser at man har liksom litt mindre framtidstro nå enn før. Det mener jeg det er ingen grunn for å ha. Ikke ha. For at vi, altså, verden går nesten alltid fremover, men så går det litt i bølger. Det som jeg har sett siste året, det er ikke å gå fremskritt, men den går i bølger. Nå er jeg så heldig å få lov til å være med og styre Norge i denne her litt spesielle tida. Og dere som sitter her er så heldige at dere får lov til å studere og utdanne dere. Men det har aldri vært noen egentlig generasjon som har hatt større mulighet til å være med å forme fremtiden enn oss og dere. For det har gjort så mange grep foran oss. Takket være for eksempel den måten han forvalta naturressurser fra starten av 1900-tallet til i dag, så sitter vi med de store inntektene vi har. Som gjør at vi bruker noen av 70 000 kroner per hode her i rommet fra oljefondet. Hvis vi skulle liksom ikke bruke oljepenger, så måtte hver av dere, kanskje litt forenklet sagt, betalt noen 70 000 mer i skatt, eller fått noen 70 000 mindre goder. Takket være kloke politiske valg før oss. Og når vi skal se Norge nå, så er vi veldig godt rustet. For det første så kan vi komme oss gjennom den tiden her. Det er mange som har det krevende også. Vi kommer til å bruke mer penger på de som har det minst også neste år. For det må vi gjøre, for det ikke skal bli for tøft. Vi kommer til, sammen med Norges Bank og partene, å få prisveksten ned over tid. For prisveksten rammer alle, litt uavhengig av inntekt. Og vi kommer til, og det er hele målet sånn som ser ut nå, og gjør det på en måte som gjør at vi holder folk i arbeid. Og at vi skal kunne videreutvikle velferdssamfunnet vårt. Det er det Norge vi sammen skal styre i 2023. Jeg i rollen min, dere skal gå og stemme i lokalvalget, og vi alle de rollene vi har. Så vi har et land med fantastiske muligheter i en veldig urolig tid, men vi kommer til å klare å løse de utfordringene sammen. Så tusen takk for at du hørte på meg. Så statsråden sa at han håpet dere ikke bare noterte, men også reflekterte. Uansett hva dere gjorde underveis, så fikk dere helt sikkert med dere et blikk på økonomien fremover og statsbudsjettplanleggingen. Nå er han i hvert fall åpen for å svare på spørsmål, så hvis det er noen som har spørsmål, jeg vet det er en på ytterst på raden der, så står det en mikrofon i midten der, så bare si hva dere heter, og så kan dere gå stille, og da er du først, så nummer to der. Og så tar vi noen flere etter hvert, så ser vi hvor mange vi får tid til. Vær så god. Takk for et spennende foredrag. Det jeg lurer på er, i hvilken grad vurderer dere frontfagsmodellen som et virkemiddel for å holde prisveksten nede? Ta et par da, kanskje. Lønner å ta et par. Ja, ok. For hvis ikke, så snakker jeg bort tid. Så vi neste med en gang. Ja. Så rekke opp hånda bak oss og se hvis det er flere som har spørsmål. Ja, skal du svare etterpå? Jeg tar to ganger, for at det er bedre. For at da... Nydelig. Ja. Ja, hei Trygve. Kaja heter jeg, jeg studerer Sampol til vanlig, og så er jeg også leder av studentparlamentet her på UiB. Du har jo snakket mye om prisveksten, og at dette her også angår oss studenter. Men at vi er veldig heldige som får lov til å være studenter, og det er jeg helt enig i. Men det er jo veldig mye som gjør det vanskeligere å studere i dag enn for eksempel for 30 år siden. Og prisveksten som har vært nå det siste året har vært helt ekstrem. Det er fint at vi fikk økt studiestøtte for ett år siden, men den er spist opp av prisveksten. Nå så går studentbudsjettet vårt 6400 kroner i minus hver måned.
Og det jo mye snakk om å binde studiestøtten til G, altså grunnbeløpet i folketrygden. Så jeg lurer egentlig på om ikke du tenker at det hadde løst en del problematikker for oss studenter om studiestøtten vår kunne bindes til G, sånn at de kan øke i tråd med resten av prisveksten i samfunnet, og ikke må økes ja, hvert 15 år når det på en måte er mulig. Og det håper vi at du og dere kan prioritere. Takk. Ja, skal vi svare på de to? Mm. Ta den her, jeg vet. Jeg har tydeligvis et hodestørrelse som litt for stor for denne bøylen. Så derfor så kjente jeg nå, når jeg satt på 40 minutter, så begynte jeg å kjenne det. Jo, til den siste. Eller ta første frontfagsmodellen. Det jo helt sikkert ikke alle her i rommet som har hørt om. Men det jo at man har i Norge, så når da man begynner å forhandle i lønnsoppgjøret, så begynner man det man kaller frontfaget. Og da jo da LO, skorstrek fellesforbundet, som liksom den tunge aktøren. Så er det NHO, som også den andre tunge aktøren. Og ideen bak den kom på... Ta sånn en sted. Okay. Sånn. Den kom på 60-tallet, og har liksom vært den følt oss av 60-tallet til i dag. Jeg må bare si at den kom under borten av regjeringen, for det... Jeg vet at det litt anekdotisk, da, men det fakta. Altså, den kom da, og den har følt oss til i dag. Og ideen at man da skal kunne ha en lønnsvekst i konkurranseutsatte deler av næringslivet, som gjør at de fortsatt kan være konkurransedyktige overfor andre bedrifter i andre land. Det ligger egentlig bunnen for frontfagsmodellen. Og så tilpasser de andre lønnsoppgjøret seg etter det. Og når det spørsmålet som vedkommende student stilte, mener vi at den med å dempe prisveksten, og så var det ja, det mener vi. Men vi mener ikke at arbeidstakere skal ta den jobben alene. Men det en av de tre som med på det. Og det har vært det egentlig hele veien. Men så hadde vi jo frontfagsmodellen også på slutten av 80-tallet og starten av 90-tallet, der prisveksten ble for høy over tid, og så fikk vi veldig høy ledighet etterpå. Så det å overlate alt ansvaret bare til partene, det mener vi gærent. Derfor så har vi den tredelingen som jeg snakket på. Men det veldig viktig. Og det en tillitskontrakt som vi må bare huske på i norske samfunnet. Når jeg var statsråd sist, så fantes ikke sosiale medier, det var så vidt det var. Det gjorde at den politiske debatten var mer minnestemme enn det nå. Og det som det fine i Norge, det jo at folk fra ulike politiske retninger, ulike parter, jo, man kan være enig om å være uenig, men samtidig være vennlig. Og vi må være klare å ta vare på det, for den tilliten vi har, den gull verdt. Og egentlig frontfagsmodellen handler også om en tillit, at man over tid så har da NHO og arbeidsgiverne et ansvar for at jo, at også lønnstakerne skal få ta del i den økte produktiviteten og verdiskapningen. Det det som ligger i bunnen, men jeg mener at det viktig. Så til om vi skulle gått og G-regulert studiestøtta. Jeg mener at det bør være en politisk prioritering hvert år, for det kan være også noen år at vi ønsker at studiestøtta skal øke mer. I år så øker studiestøtta mer enn G-reguleringen. G-reguleringen grunnbeløpet i folketrygden. Så det en sånn som justeres hver vår. Så jeg mener at det bør være en politisk diskusjon, for det kan være at man ønsker å øke mer noen ganger og mindre andre ganger. I år økte vi mer, for vi mener at det var nødvendig og rett. Men selv om jeg tror det var 7,5% vi økte studiestøtta med i år, så ser jeg at det på grunn av den høye prisveksten, så at det nesten helt spist opp. Men svar på det, jeg mener at det bør være politisk debatt om det, og noen år mer. Og så får vi diskutere i budsjettet nå. Det kommer til å selvfølgelig være en av temaene i budsjett. Når vi skal gjøre budsjett for neste år nå, så vil det der være ett av tema. Og jeg helt sikker på da at Sandra Bork kommer til å løfte det når vi har budsjettkonferanse på torsdagen. Studiestøtte, ulike vilkår for studentene, og så må da til sjuende og sist regjeringen gjøre en prioritering. Da har jeg to til her, men det er en bak der også. Begynne her med han som sier deg, ja, og så deg. Og så var det en hånd bak der. Den lille hånda, eller den... De som skal stille spørsmål, rekke opp hånda. Ok, en bak der. Ingen fler? Jo, der kom det to til. Da stopper vi der forløpig. Yes? Ja, takk. Jeg heter Jakob. Jeg studerer informatikk, matematikk og økonomi.
Og jeg bare lurte på om det vil bli vanskeligere for oljefondet å skape mer avkastning de neste årene på bakgrunn av at de ikke så langt i år ikke har klart å gjøre det. Takk. Ta deg med det samme. Hei, jeg heter også Tuva og kommer også fra studentparlamentet, og vi bare lurte på om, for vi snakker jo om at vi har mange kriser, økonomiske kriser, men vi står også overfor en klimakrise, så vi lurte på hvordan dagens økonomiske situasjon kommer til å påvirke muligheten til å gjennomføre et grønt skifte. Oljefondet, det var spørsmål nummer en. Altså, mer uro i verden er ikke bra for avkastning, for det gjør at man må bruke mer på sikkerhet og beredskap. Og det har egentlig Nicolai Tangen vært ganske tydelig på. At han mener at vi har vært igjennom en periode der avkastningen har vært veldig høy, og at det kommer til å ha mer usikkerhet fremover. Men så er dette et generasjonsfond, så det må vi bare huske på. At det her er en fond som jeg tenkte skal være i. Og at ideen er at det skal vare inn i evigheten. Så at det vil variere, det vil det. Og Nicolai Tangen, som uttaler seg mer på de dag-til-dag-investeringene, hans ord er i hvert fall at vi har vært igjennom en fase med veldig høy avkastning, men at det kommer til å være mer usikker fremover. Og så ser vi jo akkurat i dag, så er jo verdien av oljefondet rett over 15 000 milliarder kroner. Mye, mye høyere enn noen finansminister trodde for 5 år siden. Så det er noe, noen ganger er det vanskelig også å spå, eller gjøre gode vurderinger om fremtiden, men vurderingene er sånn. Og så er jo da, som jeg har sagt, ideen at det skal forvaltes på en måte som gjør at vi måtte barn, barnebarn og tippoldebarn skal få gleden av det. Kort for det helt utrolig spesielle, som spørsmålet 2 var en fin overgang til, er jo at dette er en ikke-fornybar ressurs som vi akkurat nå pumper opp. Og da mener vi et generasjonsperspektiv at det er helt nødvendig og riktig at vi også tar vare på den ressursen for neste generasjon. Så til klimakrisa. Det at det er sterk økonomi gjør det mye lettere å kunne ta tak i klimakrisa enn ikke har sterk økonomi. Fordi at noe av den største, hvis du klarer å få til omstilling av et samfunn, så må du ha med deg bredden av befolkningen. Og noe av den største utfordringen for å få til store omstillinger, er at både de som har lav inntekt og høy inntekt er med på den prosessen. Hvis ikke, så får du ytterst konsekvens den type gule vester som har til Frankrike. Og det handler om samfunnskontrakten. Og vi skal klare å nå norske klimamål. Der har vi veldig klare mål. Det kommer til å kreve mye, men den krevende politiske jobben der er igjen å sørge for at det ikke er store grupper av befolkningen som blir hengende etter. For det er da veldig konfliktdrevende. Og det er jo den balansen vi må ha når vi skal gjennomføre statsbudsjett fremover, når vi skal omstille norsk økonomi, når vi skal få ned våre klimagassutslipp, er jo også å klare å få med seg bredden av laget. Så er det en ting som man nesten aldri klarer å legge inn i sånne tabeller, det er store teknologiskift. Plutselig skjer det teknologiske endringer som vi ikke vet i dag. Altså jeg tror ikke vi hadde kjørt rundt elbil hele gjengen hvis vi bare kunne kjørt Tink. For da hadde vi ikke orket gjort det. Men så var det da en del smarte hjerner som plutselig klarte å skape finere elbiler, så kjører vi det. Som gjør at det går enormt fort når det først er den typen teknologiskift. Og sånn tror jeg det kommer til å være flere av den type store teknologiskift på klima, for nå er det så stort press. Så vi legger noen politiske rammevilkår, så tror jeg også summen av smarte hjerner som nå tenker på nye løsninger kommer til å gjøre at det her løsninger på klimaendringene som ikke vi ser den dag i dag. Men politisk så er jobben vår få til det her uten at store grupper av samfunnet skal bli hengende etter. Og det, hvis vi ikke får til det, så blir det ikke politisk støtte til overtid. Nå tror jeg vi tar dere tre som rakk opp hånda fortløpende, og så svarer du på tre denne gangen. Hallo, Mathias, IT-økonomi. I foredraget ditt snakket du mye om å opprettholde gode velferdstjenester og øke beredskap i kommende statsbudsjett. Hvordan vil dere i praksis løse dette i denne tiden med høye priser? Vil dere bruke mer oljepenger, øke skatter eller omfordele fra andre poster? Neste. Og tredje som rakk opp hånda kan også gjøre seg klar. Nå skal jeg tenke på skatt snart, men snart våkne. Hei, Trygve. Jeg heter Joakim og jeg er samfunnsøkonomi.
Du nevnte så vidt Lakseskatten. Det er jo, du sa jo underveis at, at det var bred enighet om at en eller annen slags form for, altså grunnrente eller en eller annen slags form for beskatning på bruken av fjordene har vært høyst nødvendig, men det er jo noe som har blitt kraftig kritisert. Både skatten i seg selv og måten det har blitt gjennomført på. Du har også sagt underveis at tillit og forutsigbarhet for næringslivet er veldig viktig. Har du noen refleksjoner om dette i ettertid? Altså på en måte gjennomføringen av dette? Takk. Så har du den siste som rakk opp hånden her, hvis du fortsatt vil stille spørsmål. Altså jeg må si en ting. Altså når jeg var student på Blindern, så tørte jeg nesten ikke å gjøre sånn som dere gjør nå. Jeg er ganske imponert, egentlig. Det er mye mer krevende nå. Men så bra. Neste spørsmål. Ja. Du poengterte i foredraget ditt at strømprisene var grunnet Russland og Putins krigsføring av energi, men Norge som stor energieksportør har jo profitert mye på det her, både i form av OPEC pluss innstramninger, som gjør at oljeprisen øker, og via den Norge-Storbritannia-strømkabelen, som gjør at staten tjener mye penger, men det går ut over hele Norges befolkning i form av høyere strømpriser i stedet for delegering til norske mennesker i stedet for til Storbritannia i stedet for Norge. Hvordan vil du rettferdiggjøre det her? Takk. Ja. Veldig veldig bra. Skal vi se. Da begynner jeg med det siste. Det er ingen tvil om at og så ta gass da, som det er der det egentlig det store beløpet jeg snakker om, det er på gass. Og det er jo ikke sånn at vi, det er jo gasselskapene, det er ikke vi, sånn vi er organisert i Norge, så har vi en sånn stor økonomisk andel som STUE, som er det direkte økonomiske engasjementet, og så er det Equinor som egentlig forvalter den ressursen på vegne av oss. Og så har vi et skattesystem som gjør at vi da, på ene inntektskilde er direkte fra det vi eierskap i STUE, og det andre eierskap i Equinor, og resten er gjennom skatt. Og så går det i praksis da, rett inn i oljefondet. Og så har vi vært veldig forsiktige, for under korona så var olje- og gassprisen veldig lav, og så var olje- og gassprisen veldig høy. Så den norske regjeringen, uansett egentlig regjering, prøvde å holde en armlengst avstand til dag, hva er gassprisen? At det er det de aktørene i forhandlinger med andre europeiske land eller andre eller mottakere som har. At ikke vi som regjering går inn og forhandler. Det har det vært et press på fra noen siste år at man skal gjort det. Men vi har vært med at det er viktig at vi holder ved like det systemet. Og at ja, noen perioder så er gassprisene vi eksporterer veldig lave, andre er de veldig høye. Og historisk så ønsket Norge som land at vi skulle ha mer langsiktige avtaler. Men da var det EU som ikke ønsket det. For de mente at vi ikke skal ha så langsiktige avtaler. For de mente at de tjente på det der og da. Og så da måtte vi gikk bort fra de her langsiktige gassavtalene som vi hadde tidligere. Vi hadde et eget sånn gassforhandlingsutvalg. Til at det er mer markedsstyrt. Men klart, i fjor, når det var på det høyeste, så var det en del press på at vi skulle gå inn mer den type styringen. Men da mente vi at det da for det systemet som står seg, så skal vi være en skikkelig god partner. Og en av grunnene blant annet for at vi mente at det var riktig at Norge har bidratt så tungt som vi gjør i situasjonen for Ukraina, men at det hovedsystemet ligger. Det er egentlig hovedlinja. Så til skatt. Her var det to skattespørsmål. Først skal jeg ta det nærmeste. Kommer det noen nye store skatteting neste år? Svaret på det er nei. Det kommer ikke noen nye, sånn, det blir ikke noen store endringer i skattesystemet. Altid endringer, sånn er det. Men ikke sånn som vi så i fjor. For vi mener jo at de grepene vi gjorde i fjor var helt nødvendige og riktige. Så står det varslet rundt de endringene. Men det kommer ikke store nye skattegrep nå. Men vi mener det var nødvendig det vi gjorde på grunnrenteskatt. Og da skal jeg ta litt rundt det. Og nå er jeg da, hvor mange er det som studerer samfunnsøkonomi? Ja, da kan jeg nerde litt. For da det er det den boka som jeg har vært mest inspirert av. Den heter Fremskritt og fattigdom. Skrevet av Henry George, som var da en økonom og sosialliberaler som bodde i USA på midten av 1800-tallet. Den kan anbefales å leses. Den finnes ikke på norsk, den finnes på dansk. Så det er fullt mulig å lese den. Og i Norge så hadde vi da et parti som ikke finnes, som heter Arbeiderdemokraterne, som var veldig inspirert av Henry George.
og opptatt av konsesjonslover og eierskap og fordeling av store inntekter av naturressurser. Og på starten av 1900-tallet, når Norge ble et selvstendig land, så var det en kjempediskusjon om vannkraft. Hvem skulle få de store overskuddene av vannkraft? Og det er veldig spennende å lese debatten. For det som da ble da det Arbeiderdemokraterne fikk til med datidens Venstre, det var å si jo at man skulle ha det man kaller hjemfallsrett og konsesjonslover, at det skulle være nasjonalt eierskap, lokal verdiskapning. At de lokalsamfunnene som hadde vannkraft skulle få igjen mer, og skulle ha nasjonal kontroll. Datidens Høyre kalte det panikklovene. Så hvis dere søker i dag, så vil dere søke panikklovene, så er det det som står igjen. For de mente det var panisk over natta, det ville rømme utenlandske investeringer, Norge ville vært umulig å investere i. Det er veldig likt de argumentene som var på grunnrenteskatt på havbruk i fjor. Men til sjuende og sist er det bare en interessekonflikt. Altså noen ganger så er jo politikk også konflikt. Og det som da var interessekonflikten på starten av 1900-tallet var, hvem er det som skal ha glede av de naturressursene, og hvor mange? Og den norske veien da var at det var mange som skulle ha glede av de naturressursene. Men selvfølgelig var det en del som da synes det var dumt, for hvis det ikke skulle ha et større overskudd. Og det ble kalt da panikklovene. Og det var en dårlig prosess, det skjedde over natta, det var ikke utarbeidet, det var akkurat det samme som nå. Og det er en som heter Johan Castberg, som var egentlig en av hovedarkitektene bak det, og det mest kjente lovverket han har skrevet, som ikke handler om den Castbergske barnelover, for de som driver med sammenlignende politikk. En fantastisk spennende person, så det kan jeg bare invitere meg, skal ha et foredrag om det. Så kan vi gå videre, for det var den første store konflikten om bruk av naturressurser i Norge. Så kom vi til 70-tallet. Da var det en stor ny debatt om beskatning, om man skal særbeskatning av olje- og gassressursene eller ikke. Og hvis du da leser den innstillingen, så var det da et av de partiene som også i dag er på Stortinget, som var veldig imot at man skal ha særbeskatning av olje- og gassselskaper på norsk sokkel. FRP. De var kjempe mot det. Og de var redde for at det var tilbakevirkende kraft, det var en uryddig prosess, de var redde for juridiske, og det var egentlig sånn, jeg tror ikke det brukte ordet panisk, men uforutsigbart og utrygt og alt det samme. Men igjen på 70-tallet så konkluderte det politiske flertallet i Norge, jo, de store olje- og gassressursene, de skal mange få glede av. Og takket være de valgene noen tok da, så har vi det oljefondet vi har nå. Det var noen som tenkte nasjonalt, og at det var mange. Ikke at det var nasjonalt å få, men at det var bredden av den norske befolkningen som skulle få det. Og da når det gjaldt grunnrenteskatt på havbruk, så er det akkurat samme debatten. Fordi at der er det igjen at vi har en fantastisk naturressurs i Norge, som er fjordene våre, som skaper veldig store overskudd. Og da er hele ideen at hvis du får ekstraordinært store overskudd, så må du dele litt tilbake til lokalsamfunnet ditt, og litt tilbake til oss som fellesskap. Det er grunntanken. Dermed grunnrenteskatt. Og det er da skatt på overskudd. Og hvis du leser argumentene mot den skatten nå, så er det nesten akkurat likt som var på starten av 1900-tallet, og akkurat likt som på 70-tallet. At det var panisk, det var ikke godt nok utredet, det var ikke god nok prosess, hadde prosessen vært bedre, så hadde det vært greit. Men i bunnen så er det bare ulike interesser. Altså Jon Fredriksen, som er i Movi, det er en ærlig sak, han har lyst på at en større del av overskudd skal gå til han. Og det er greit å mene det. Jeg mener at større del av overskuddet skal gå til oss alle. Og så mener jeg det. Og så er det konflikt. Og når det er da konflikt med så store penger som det er her, så blir det også masse oppmerksomhet. For det settes inn de flinkeste folka i Norge, som man kan betale for, til å jobbe mot det. Men jeg er helt sikker på at det er riktig. For det er den norske modellen, at vi over tid deler. Hvis du har ekstra nære store overskudd, men de skal kunne tjene seg rike, skal ha store overskudd og muligheter, men når det er sånn ekstra nære store overskudd, så skal man dele. For de er opptatt av at det som er styrken hos oss, er at vi hele tiden driver fordeling. Og det er litt tilbake til det jeg snakket på i stedet om tillit, for jeg tror at et samfunn med alt for store forskjeller, der går tilliten ned. For jeg har lyst for eksempel å bruke penger på økt studiestøtte, og da må jeg ha penger fra en annen plass. Det er egentlig den norske kontrakten, men i alle sånne store endringer så er det konflikt, for det er interesse motsetning. Og så var det min tur nå til å ta den runden. Og så er jeg helt sikker på, om 20-30 år, så er det ingen partier som kommer til å reversere det. For da er det en del av den samme tradisjonen som vannkraft, som olje og gass, og det ekstra overskuddet på havbruk. Og så vet jeg at jeg fikk litt kjeft for det, men jeg hadde mistet håret fra før, så det gikk greit. Så der er vi. Men du, avslutningsvis, var det siste? Ja, en til igjen på lista. Ja.
litt stilere hårsveis enn meg, og det er bra. Hei Trygve, og tusen takk for veldig godt foredrag. Mitt navn er Alexander, og jeg kommer også fra studentparlamentet. Og så vil jeg referere til det rektor Margaret åpnet med, om at utdanning er jo en av de viktigste investeringene vi gjør i fremtiden vår. Og gratisprinsippet, det er jo noe som har stått veldig sterkt i akademias historie her til lands. Ikke bare for norske og europeiske studenter, men også for andre internasjonale studenter utenfor Europa. Så mitt spørsmål er egentlig da, når vi vet at alle disse utvekslingsordningene som utenlandske studenter kommer hit med, er en av de beste måtene vi har å yte bistand på. Og her kommer det også masse gode inntrykk inn i norske fagmiljøer og kompetanse inn i norske fagmiljøer, så lurer jeg på hvordan vi da kan bryte Hurdalsplattformen med å likevel innføre skolepenger for internasjonale studenter. Takk. Nei, nå er det ikke flere på lista. Det er en som rekker opp hånda der hvis du vil ta en til. Det er aller siste. Da må du komme fort. Hei, ok, sant, ja. Jeg er Malin, jeg er vernepleier og studerer nå samfunnsøkonomi. Helsevesenet er en sektor som sterkt belastet i dag. Vi ser stadig nye nyhetsoppslag og pasienter som opplever dårligere velferd, og at helsepersonalet stadig blir mer belastet. Klinikker blir lagt ned, og sykehjemmene har ekstreme ventelister, hvor sykepleierne er overarbeidet og har ansvar for 10 pluss pasienter når man kun er 2 på vakt. Pengene strekker ikke til, og er dette en økt prioritering for regjeringen? Hvordan skal denne problematikken løses, og kan sykehjem bli statlig drevet, eller er det andre løsninger? Egentlig så synes jeg dette har vært en veldig fin runde, for her har den fått fram nettopp hva både politikk og samfunnsøkonomi handler om. Det handler om hvordan skal vi disponere samfunnets ressurser. Det er egentlig det vi driver med hele tiden. Og hvis vi skal prioritere noe opp, så enten så må vi få inntekt til å betale for det, eller så må vi prioritere noe annet ned. Det er det jeg driver med hver dag. Og det er det regjeringen skal gjøre med full speed på torsdag og fredag. Og så fikk jeg fram hva jeg mente var aller viktigst. Og ble ganske tydelig på det. Og det var en av de, i fjor høst når vi sto der, så var det en prioritering at vi prioriterte ned gratisprinsippet for internasjonale studenter og prioriterte opp andre ting, for eksempel bostøtte. Så hardt var det egentlig. Altså, nå setter jeg opp mot hverandre. Men det var en politisk prioritering. For vi brukte... Altså, han har aldri brukt mer penger på ulike ordninger for å hjelpe folk som faller utenfor i det norske samfunnet enn vi gjør nå. Det var hovedprioriteringen. I tillegg til trygg økonomisk styring. Og da mente vi at det gratisprinsippet for utenlandsstudenter kunne prioriteres ned for det andre europeiske land har gjort. Det var den harde realiteten. Så er det helt fullt mulig å være uenig i det, og det er det folk i mitt eget parti som er også. Men det var den prioriteringen vi gjorde. Så til det siste spørsmålet som kom her om helsepersonell. Kan staten overta? Selvfølgelig kan staten overta, men det er ofte så tror man at ting blir bedre bare staten overtar. Det er ofte en feil, fordi at hvis vi skal sitte i Oslo og vurdere hvordan hjemmesykepleietjenesten skal være i Bergen og i Alvær og på Voss, så gjør vi veldig fort standardiserte løsninger som ikke passer til de folkene som bor der. Derfor er det veldig ofte sånn at det er bedre at de som bor lokalt organiserer det, mens man har en del grunnleggende rettigheter, altså vi har en del rettigheter som vi vet er i Storting, ofte foreslått av regjering, men at de som sitter i Voss, da, kommunestyret der, eller herradstyret, for det er jo Nynorsk kommune, herradstyret i Voss, at de ser bedre hvordan man kan tilpasse hjemmesykepleien til en Anders og Ola, eller Anders og Kristine, eller en eller annen i Voss, enn helseminister Ingvild Kjerkol. Det er egentlig grunnideen. Så jeg tror noen ganger vi tenker at bare staten overtar, så blir det bedre. Det gjør det ikke. Ofte så blir det mer firkant, da. Men der er det ulike politiske syn på det. Men denne regjeringen tror at det er lurt at de beslutningene tas nært der folk bor. For å få et mest mulig tilpasset sykehjemstilbud, mest mulig tilpasset omsorgstilbud.
Og så kan vi selvfølgelig tenke motsatt, men vi tror det. For da blir den enkelte eldre sett bedre enn hvis det er en statliggjøring av det. Så er det en kjempeoppgave for oss som samfunn, fordi at vi er så heldige at det blir flere blir eldre. For det, nå skal jeg avslutte på nytt, Fredrikstad, kan avslutte på nytt. For vi er så heldige i det norske samfunnet at flere blir eldre. Det blir ofte fremstilt som et problem. Men det er jo fantastisk at folk lever lengre liv. Det er jo kjempebra. Men da må vi løse det. Og da vet vi, når vi ser på SSB sine tall, så kommer det med anslag at vi må ha over 50 000 flere sykepleiere og omsorgsarbeidere når dagens 60-åringer er 80 år. Og det må Sandra Borg, som nå er høyere utdannings- og kunnskapsminister, planlegge for. Hvordan sørger for at flere ønsker å ta sykepleierutdanning, helsefagarbeider, den type jobbutdanninger, sånn at vi har den kompetansen. For vi gleder oss over at våre besteforeldre kan leve lenge, eller våre foreldre kan leve lenge. Men vi må bruke mer av samfunnsressurser på det i året som kommer. Heldigvis. Vi har ikke noe ønske om at leve av dem når de skal gå ned. Det vil være veldig trist. Og så vil vi også da ha et pensjonssystem som gjør at vi håper at gjennom pensjonssystemet at flere folk har lyst til å bruke sine ressurser lenger. For vi trenger ressursene også til den godt voksne delen av befolkningen. Men tusen hjertelig takk. Takk for tålmodighet. Det var en glede å få lov til å tenke høyt sammen med dere, svare og holde årets augustforedrag. Så går vi da herfra, og på torsdag så skal vi sitte sammen med regjeringen og holde nesten samme foredraget. Fordi, og så vil dere da se 6. oktober, eller noe sånt, så kommer da statsbudsjettet fram. Så kan vi jo da selvfølgelig komme tilbake en gang senere, så kan vi diskutere om du synes det var et godt forslag eller ikke. Men hjertelig, hjertelig takk, og lykke til med et nytt studieår.